her kommer til den siste oppgaven. Og ja, vi har mixa litt. Det er en lagoppgave. Og vi har delt dere inn i da to lag. Dere som da ligger nederst, Live og Henriette. Dere er ett lag, og dere tre andre, dere er et annet lag. Det dere da altså skal gjøre, er å tegne. Ikke bare tegne, men dere skal tegne først på ryggen til den foran deg, og så på lerretet. Altså, Live og Martha, dere skal få lov til å se en tegning. Den skal da tegnes på ryggen til personen foran deg, og den skal tegne dere ned på lerretet. Dere som er tre må da gjennom en ekstra person. Dere har ikke lov å snakke sammen. Og den som Atle syns, altså den tegningen Atle syns ligner mest, den vinner og får 5 poeng. Det andre laget får 1 poeng. Dere har 1 minutt på dere. Vi begynner om 3. 1 minutt? 2. Ja, 1. Ja. Ok. Er du med? Ja da. Ja, bra. Du ser tegningen der borte, Atle. Ser den fin ut? Den er ikke helt ferdig enda. Det er litt til å si at den er perfekt i hvert fall. Ja. Men det ser veldig bra ut, alt det de holder på med her. Ja. Hvis vi ikke hadde... Halvt minutt igjen. Hvis vi ikke hadde sett hva han, Kristoffer, holdt med forrest der, så kunne man lurt på, hva er dette? Jeg vet ikke om... Ser det ut som den... Det er alternativt i hvert fall. Ja. Ser det ut som noe de driver med på Nesodden. 20 sekunder igjen. Du flytter deg rundt på ryggen min hele tiden. Det er helt umulig å finne på hva jeg gjør. Ikke lov å snakke. Jeg gjør som jeg blir fått beskjed om. Det er ikke lov å snakke, men kjefte, det er greit. Ja. 5 sekunder igjen. 5. 4. 3. 2. 1. Da må dere stoppe. Jeg tar så svaret. Step away from the staffeli. Kristoffer, gå bakover. Jeg vil ikke ha noe juksing. Vi skal ta en liten titt på resultatene, men det skal vi gjøre på de faste plassene våre. Amen. Det har blitt tegnet. Ja. Det har blitt tegnet. Ja. Det er jo du som avgjør, Atle. Ja, det var mye ferdigheter i svinget her. Skal vi ta en liten titt på... Skal vi se på originalen først? Skal vi se på resultatene først? Skal vi ta alle tre samtidig? Det er originalen. Oh. Det er originalen, dere. Ja, første gang noen av dere ser den. Noen av dere ante vel ikke at det var dette som skulle tegnet. Skal vi se på hva som har blitt tegnet, da? Ja, vi kan se på... Det er da Henriette og Live sin. Sin softis. Ja. Eller fakkel. Eller sopp. Eller, ja. Mm. Ja. Det er ikke... Helt likt. Nei. Men det er noe der. Ja da. Skal vi se på de andre sin? Ja. Det ble fattigmannsøvel, gjorde det. Det ser ut som skiva og ostehøvel skal brukes på. Ja. Ja. Det er ikke så mye tvil om at det var jentene som stakk av med seieren i denne oppgaven her. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter... Nå! No. Skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir det en oppgave å klikke her.